at vi bor her i Norge, at vi er redde for sånne bittesmå ting. Sånn som BCG-en, champignon, føflekker og sånt. Det er fordi at vi egentlig ikke har noe å være redd for sånt. Derfor finner vi på ting vi kan være redd. Dagbladet kan fint skremme livet oss med å skrive på første siden sånne gullrøtter i livsfallet, sånt, og hele Norge, helvete, gullrøtter i livsfallet! Jeg spiste jo gullrøtter i går! I fattige lander i Afrika, der er ikke de redd for gullrøtter. Der synes de gullrøtter er en positiv ting. Men det er jo bra det, at vi er redd for sånne bittesmå ting. For det betyr at vi har det bra her i landet. Og det betyr at vi har det så bra at vi kan hjelpe andre land når det trengs. Jeg husker første gang jeg følte at jeg kunne bidra med noe utover landets grenser, i kraft av meg selv. Da var jeg 18 år gammel, og jeg var på en kristen ungdomsleir. Ja, jeg har vært kristen. Jeg var kristen i 6 år. Du kan si jeg så lyset så gikk pæren. Nei. Nei, da var jeg på en kristen ungdomsleir, og lørdag formiddag da, så fikk vi fri da, så da kunne vi gå rundt og se på forskjellige sånne boder som var satt ut, sånn. Og da gikk jeg forbi en bod der det stod Plan Internasjonal, sånn. Og jeg var jo 18 år og tenkte, Plan Internasjonal. Hva er det, bra plan eller dårlig plan eller? Og så var det sånn at jeg kunne bli fadder. Kan jeg bli fadder? Kan jeg bli fadder? Er det bare å bli fadder? Jeg trodde det var paven som måtte si at jeg skulle bli fadder. Og så var det sånn at hvis jeg skrev under på å bli fadder, så fikk jeg gratis t-skjorte. Og jeg hadde ikke flere rene t-skjorter igjen. Da får jeg gratis t-skjorte. Det er jo dristillig. Så jeg skrev under på å bli fadder. Fikk t-skjorten og var jo stolt som han og sa, her, jeg er blitt fadder. Fadder Dagfinn. Wow. Så kom søndagen, sånn at leiren var ferdig, vi reiste hjem. Så gikk det en måned, kanskje to. Så kom første fakturen. Den har jeg aldri betalt. Kom purring og drit. Jeg var jo 18 år, sant? Hadde ikke penger, sant? Og var arbeidsløs en periode. Sant? Og åpnet ikke posten på et halvt år, sant? Du vet hvordan det er. Men så 10 år etterpå, så kom jeg på denne episoden der. Og jeg fikk så dårlig samvittighet. Jeg tenkte, nei. Tenk dere, den dagen jeg skrev under det papiret, sånn. Dagen etterpå, et sted nede i Afrika, kom det en mann bort til en liten gutt som het Mubutu Mukeke. Så sa mannen, hei Mubutu Mukeke, nå skal du høre, det er en snill mann i Norge, heter Dagfinn Lyngbø. Han har sagt at han skal betale skolegangen din, og du skal få bøker og blyant og viskelær og penal. Og Mubutu ble jo så glad, vet du. Han bare, hun går, og hele dagen gikk rundt, han syntes jo det var helt fantastisk. Og hele sommeren så gledet han seg, sånn. Han gledet seg til 8. august, sånn, for da var det skolestart, sant? Og han hadde solgt alt han eide, for han kjøpte seg skoleuniform, så han skulle være så fin første dagen, sånn. Og om morgenen 8. august gikk Mubutu på vei til skolen. Så kom han frem til skoleporten, sant? Og der står skolestyreren. Mubutu sier, Mubutu Mukeke, check in. Skal vi se, Mubutu Mukeke? Nei. Dagfinn Lyngbø har ikke betalt her. Hva? Har dere Dagfinn Lyngbø betalt? Dagfinn Lyngbø betalt, vet du. Han kler på papir, han kan betale her. Ikke få bøker, det blir ikke virket av papir, det vet du. Dagfinn Lyngbø betalt i morgen, for det kommer i morgen. Nå bare ikke lukker banken etter en tidlig på sommeren, det er halvt, det vet du. Og dagen at jeg kommer ned, du håper jeg Dagfinn Lyngbø har betalt, jeg håper den er betalt, jeg håper den er... Nei, han har ikke betalt. Han har det betalt, vet du. Det er bare bankernes betalingssentral, det tar 2 dager før de viser på konto, vet du. Og 10 år etterpå kom jeg på det, så jeg fikk så dårlig samvittighet. Jeg tenkte, nei. Han sitter der sikkert an og tenkte, utenfor skoleporten, i all for trang sånn skoleuniform. Takk for en ting med betalt, vet du. Så jeg fikk rett og slett så dårlig samvittighet.
At jeg reiste ned, fant han, hentet han til Norge. Nå har han faktisk begynt å reise rundt og gjøre litt stand-up. Kaller seg for Johan Golden. Lagt på seg, han. Nå er det så jævlig.